Sånn, jo, han er jo så det trenger kanskje ikke å ta med her, men Du, før vi begynner, har du noe du har lyst til å ta med? Er det noe du, som du tenker at det her kunne jeg tenkt å ytre? Eller, jeg har noen spørsmål, liksom. Men... Nei, det er vel mer at man... Mer hva som ikke skal med. Det kan vi jo ta etter... Ja. Jeg kan klippe, vi kan jo bare prate fritt og så se hvordan det går, og så kanskje vi skal droppe ta med akkurat den der. Ja, men det er jo en kanon. Jeg tror det skal gå helt fint. Vi får se. Ja, ja, ja. Du, men faen, velkommen hit. Hva synes du om studio her, egentlig? Det er jo helt magisk. Det er jo sånn hjemmelagd... Det her ser bra ut. Folk skulle bare visst hva som er på andre siden av kameraet her. Ja. Tenker, litt oppvask og... Rødvinsglass og... Det er kun de som får lov å komme inn som gjest og får vite hvordan det faktisk ser ut. Ja. Jeg liker at det ikke er så staged, jeg da. Ja, ja. Så jeg du skal det... ha for deg, så man finner roen her. Ja, du gjør det. Ja, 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 med en gang. Ja, du vil bare ha vann, du. Jeg driver å drikke Red Bull. Jeg synes den blå Red Bullen er så jævla god. Ja, den... Jeg pleier bare å kjøre den gule, men den er bedre med litt vodka i. Ja. Den... Ja. Ikke så fan av Red Bull på en mandag, så har jeg vært ute og koste deg på en lørdag. Nei, jeg skjønner. Den er litt tøff. Det er litt seg. Ja, men jeg drikker ikke så mye vodka Red Bull, så jeg har ikke ødelagt Red Bullen helt. Men litt på festivaler og sånt. Ja. Men det er jo, det er jo så mye vodka og dessverre. Ja, så. Det er jo en definisjon av... Altså, medisin, eller si, oppskrifter for å få hjertebank, ja, ja. Det er jo vodka Red Bull. Ja, også hvis du får 2 centiliter vodka, og så har du, jeg må kanskje, vi som er litt store og muskuløse, må ha 10-12 sånne, da. Så tror du at jeg nå er helt i farta, og så har du bare sikkert 10. koffeinsjokk, ikke sant? Ja, ja, ja. Legger deg, så er hjertet ditt... Det dunker greit, bra, da, ja. På 12 Red Bull. Det er jo umulig, kan det mulig være bra, ikke sant? Hva er godt du drinker din? Vodka Russian, synes jeg, den er fin. Ja, ok. Ja. Den rosa. Ja, det er den der sånn tonic, ikke tonic water, men Schweppes Russian. Ja, og den er ikke den som er rosa på farge? Jo, den er jo kanskje rosa. Ja. Og så blir den sikkert rød utover kvelden da. Ja. Men den er fin. Jeg var litt på det GT-kjør iblant, eller ja. En stund, men den... ikke så fornøyd med GT lenger nå. I hvert fall ikke sånn på byen. Det er ofte at den blir så, er så dårlig blandet også. Du får en dårlig GT, det er ikke... Nei, det er ikke noe særlig. Det er ikke noe vinner. Hva er liksom... Hvor ofte drar dere ut? Takk på in-season. Nei, at du bare startet her med å... Ja. Rett på vodka og... favorittdrinker og... Det var rett på hva jeg favorittrikket. Men altså, det som vi spiller jo ofte torsdager og lørdager. Ja. Så vi har jo... Altså, hvis man vil, så har du jo muligheten til å egentlig kanskje dra ut hver lørdag. Ja. Men det er jo liksom ikke optimalt i det hele tatt. Så det funker jo ikke. Vi er jo seriøse topprisutøvere, da. Selv om vi liker å by på selv og tulle om det meste, liksom, så er vi jo seriøse når det kommer til hockeyen og trening. Så hvis man sier kanskje en gang i måneden, da, ja. Så synes jeg det er deilig å i hvert fall koble av... Og gjøre noe annet, da, og ha noe annet å tenke på, liksom. 100%. Så det er ikke så veldig mye mer, ja, altså, maks en gang i måneden, nå. Ja. Jeg husker han, Shampoo Knudsen, når første sesongen av Iskrigeren var en sånn promo. Ja. Så husker jeg bare sier det her. Vi har ikke folk, vi er med på moro også. Sitt ikke bare og ser på, vi er med også. Ja, ja, det er... Og det sier liksom litt at det er sånn, det er lov å faktisk... Det er ikke sånn at det er seriøst når det er seriøst. Når du er på, ja. Når du er på banen, så er det seriøst. Når du er på trening, seriøst. Og den biten rundt, at du skal jo restituere, du skal den biten der også. Ja. Men også det at du skal ikke bli helt robot heller. Nei, jeg tror liksom ikke hvis vi skulle vært Bjørndalen og bo liksom i en campingvogn 5 meter fra familien og stå og se på dem inne i stua og gurgle. Han gurgler jo vodka shots på morgenen. Ja. Om vi skulle liksom vært helt sånn ekstreme. Ja. Altså, vi er jo seriøse og... Jeg stod opp i dag og tok 3 minutter isbad og proteinshake og alt sånt, faktisk. Ja, ja, ja. Men at man, når man kobler også, da, at man er liksom helt litt off også. Ja. Ellers så blir det liksom jævlig sånn ekstremt, da. Det er en hårfin balanse der. Ja, det er jo det. Jeg tror at det der er veldig individuelt også. Det er noen som bare digger og ikke... Og så er det noen som tar den koblen, og kobler deg helt av hele tiden. Ja. Men det er jo, det finnes jo nesten ikke lenger, de som... Som bare er liksom et rent talent, da. Ja, Dennis Rodman-typer. Ikke sant? Ja. Som må bli hentet fra 3 dager i Las Vegas, som må gutta dra ned og hente den. Ja. Det er ikke så mange av de lenger. Jeg husker jeg så det, jeg leste det. Så jævlig bra, og bare sånn... Ah, shit, I need to go to Vegas. Ja. Og bare stå. Og så sier George sånn, ok, how many days you need? Ja, så jeg trenger til... Give me 3. Give me 24 hours. Ja.
Og så after 3 days, I had to go down to Vegas, go grab Dennis, and then you had to go to practice, man. Jævlig bra serie. Og så kom du tilbake, og da var du en av de beste, ikke sant? Ja, ja, ja. Så jeg tror det kanskje litt vanskelig å ha den nå, for nå jo liksom alle topptrent og fokus på liksom alt da. 100%. Og det var sånn, Dennis Rodman var jo bare 100% mentalitet. Ja. Han gjorde jo jobben i form av at han var jo løftet, han var jo trente. Han blir jo framet som at han bare var innom trening, og så dro han hjem og festet. Men, men likevel så klart at det der ikke alle som har klart. Og spesielt ikke i dag, som du sier. Folk trener jo mye mer enn før, og jo, mye mer ikke sant? Rett enn før. Kunnskapen er jo tilgjengelig på en helt annen måte. Så, men det er deilig en gang iblant, da, så koblet, og det kuleste er jo hvis vi spiller en lørdag, masse folk på Jordal, så vet vi faen hvis vi vinner i dag, så kjører vi en lagfest. Det gjør noe med stemningen, det er jo faen hvor vinner vi, da vet vi at det blir jævlig kult etterpå. Ja, visst. Å ha den en gang iblant også. Ja. For det bygger jo litt lag også, sånn, i starten på en sesong, da når vi begynner i august, så begynner jo ikke før i september. Mm-hmm. Det beste da for å liksom ha teambuilding er jo faktisk å ta seg en lagfest da, hvis det er 7-8 nye lagkammerater. Ta noen øl og skravle, så er man liksom den sammensveisa gjengen med en gang da. 100%. I stedet for å sitte og løse en eller annen quiz og sånn der dårlig teambuilding, ikke sant? Ja, ja. Da er jeg for en god lagfest. Det, ja, bygger litt chemistry. Ja, det er noe med det, altså. Men du nevnte i sted at du tok isbad. Altså, hvor ofte tar du isbad i uka? Cirka. Prøver faktisk å gjøre det hver dag. Ja. Jeg kjøpte meg en sånn liten kar som jeg har ute på balkongen. Jeg ser balkongen. Det på Instagram. Ja, ja, ja. Sitt der i lille potta der. Det gjør noe mer, altså. Jeg si 6 ganger i uka, da. Ja. Så jeg hopper ute der. Hvor lenge sitter du oppe i dag? Rundt 3 minutter. Det er ganske bra. Og det er jo jævlig kaldt da. Jeg tror det er 1 grad nå, og så tar jeg på litt salt også. Så jeg leser meg at frysningspunktet på vann det er minus 1,6. Ja. Så man våkner opp da. Altså. Ja. Så det er jo så fryktelig vind om dagen nå da. Virkelig. Nei, jeg var faktisk nå på havet da her. Ja, vi møtte jo hverandre nede på salt der. Det stemmer. Ja. Det var jo helt jævlig. Det er kulpen der. Ja. Jeg husker, men det var ganske nice. Jeg er også veldig glad i bastu. Ja. Jeg bruker å ta bastu i hvert fall 5 ganger i uka. Du drar ned... Nei, jeg drar ikke på salt. Eller har du en her, eller? Jeg har ikke leiligheten her. Så vidt jeg har soverom her. Nei, men jeg drar ned på sats. Og bare helt vanlig bastu. Ja, ja. Og så hopper jeg en kald dusj i dusjen der. Jeg har en kald, du kan bli sånn, ja, ja. Så kald som bare går. Ja, det er jo så jævlig. Det er jo ikke det samme som et iskulp, men det gir jo litt av samme effekten det regner jeg med. Ja. Jeg føler det. Jeg tror det handler om å sjokke kroppen. Jo, jeg tror de sier at isbad er liksom det mest optimale, men en kald dusj også er jo masse liksom bra effekter på det også. Ja, vi drev jo to. Og bastu oppå det nå da. Ja, for det er noe med at du sjokker kroppen. Hvis du ser på sånn smartklokka eller pulsklokka, at du får jo... alle indikatorer på at du er under høyt press. Ja, det er masse stress, og så er det dritbra for kroppen. Ja, og det, jeg tror på det. Får du jo så, når du først får varme inn etter isbadet, du får jo så... altså, man føler, det er jo den følelsen der man vil ha, da. Den følelsen etter du går ut av et isbad, det synes jeg er så jævlig digg. Ja, det er helt sinnssykt. Og ikke minst liksom, vi trener hardt, spiller torsdag, ja. Hopper opp i den fredag morgen, da. Bare for å liksom, prøve å... liksom få litt bedre restitusjon på ting da. Hopper du opp i det før trening da? Ja, ja. Før trening. Ok, hvordan synes du det funker? Nå følger jeg med på, jeg vet ikke om jeg har fått med, han er Huberman. Jo da. Han har jo masse, tar jo for seg masse liksom bra aktuelle ting da. Ja. Så de sier vel at man skal ta det før trening da, at du bruker, ja. Ok. Hva er det de sier at etter styrketrening så må jo musklene gro og hele pakka. Ja. Nå blir vi sånne der professorer på ting her. Jeg tenker bare, det er bare å teste. Jeg tror folk er veldig individuelle der. Sånn. For noen vil det funke bedre enn for andre. Så har du den fysiologiske beviste grunnen i bunnen, at det skal funke for folk flest. Men så er det også litt sånn, det er jo mye, ikke placebo er rett, så det er hvordan du føler det etterpå. Ja. Har så mye å si på hvordan du presterer. Ja, det er noe med det også. Så jeg kan mene, det er sånn, de som bare... Og så mener det, og så tror jeg noen som sier de som hater isbad mest, som ikke klarer kulde og kaldt vann, ja. De er også det kommer til å fungere best for. Ja. Du får størst sjokk på en måte. Noe mener jeg føles når du først har gjort det over tid. Så bygger du en om ikke selv litt rett ord, så du blir komfortabel
med at du utsetter selv for ja. En viss form for smerte. Ja, for jeg merket jo det i starten å sitte oppe der i 30 sekunder, så er man bare så jævlig kaldt. Ja. Og nå klarer jeg faktisk å sitte der og være ganske rolig. Da. Ja. Og jeg har prøvd å sitte lenger enn 3 minutter, også, men det er jo så jævlig kaldt så lenge etterpå. Ja. Og gå liksom rundt og skjelve og fryse. Ja. Og det mener du også er bra, da, for det er noe fett i kroppen og ditt og data. Okay. Ja. Shivering process, er det noe du kaller det. At kroppen får varme igjen. Ja. Men liksom å gå rundt og være skjelven i lang tid, det er ikke så digg. Nei, jeg ser for meg at det er noe med blodgjennomstrømningen som har noe som gir en effekt. Husker du, når jeg spilte college basket, så gjorde vi det typ en gang i uka, ja. Etter kamp. Vi spilte kamp på onsdag, og kamp på lørdager i sesongen. Ja. Så søndager, etter kamp lørdag, eller på morgenen søndag, brukte vi. Fyllesjuk på søndag er fin, vet du. Ja, men da blir det faktisk, det er jævla digg. Ja, ok. Ja, det gir forstått mening, for du får, litt sånn, får i gang maskineriet litt. Merker jo bare det på sommeren nå, da, hvis du har vært ute og... på en kule på en lørdag, og så tar du et bad på søndag. Det er jo 20 grader i vannet, du føler deg ganske mye piggere etter det. Faktisk, faktisk. Det er noe sånn refreshing med det. Ja. Men det var i hvert fall sånn, jeg merker at den effekten vi gjorde en gang i uka, da fikk jeg fikk en viss effekt for det, men jeg hater å gjøre det. Jeg klarer å vende meg til det, for jeg gjorde det såpass få ganger. En gang i uka er jo bedre enn en gang i måneden, selvfølgelig, men likevel, du får liksom ikke... det sjokket er nesten like stort hver gang. Ikke sant? Ja, jeg hater altså, i dag var det sånn, det er jævlig tøft før du skal ute der. Ja. Står jeg liksom på innsida av døra i bokseren, så står jeg liksom og ser litt på det. Åh, fy faen, jeg har så lite lystere. Ja. Og så blir jo det lettere det også, men man har jo aldri lyst til å gå ute og hoppe ut i liksom 1 grad kaldt vann. Da. Og i hvert fall ikke når du ligger på morgenen. Det er godt og varmt under dyna, så skal du ute i det der jævla vannet. Men det gjør jo faktisk noe med deg også, at du... 100%. Starter dagen med 1-0. Det er digg, det da. Ja, det er veldig digg. Det er veldig digg. Så, men jeg ser dere gjør det jo ganske bra i år, sånn sesongmessig. Jo, vi har faktisk... vi har vært dårligere nå etter jul, det har vi. Men vi har jo gjort det, veldig bra. Vi ligger på andreplass nå, og så har vi hatt en liten dipp nå etter jul, da. Som, ja, ikke at det er normalt eller naturlig, men... vi vant jo fryktelig mye matcher i starten, og tappte jo nesten ikke en match. Og så er det jo mye andre bra lag i liga nå, da, som har begynt å vinne litt mer enn i starten. Og så er det jo Storhamar som går som toget. Da. De har jo vunnet 20 strake nå, og det er jo også helt sykt, liksom. Det er jo, jeg tror det er nesten snart ny rekord altså på strake seier og alt. Da. Ja. Så det er jo liksom ganske ekstremt det også, da, at de ikke har tapt en match. Så det poengsnittet vårt er jo bedre enn på mange, mange år da. Og de, jeg tror man ser de som har vunnet i serien har jo hatt et mye lavere poengsnitt enn det vi har nå da. Ja. Så vi har gjort det bra da. Og så er det 10 matcher igjen av serien og begynner slutspillet. Ja. Og det er jo det gullet da vi har lyst til å ta hjem. Det har vi jo faen ikke vunnet nå på, hva er det, 12-13 år. Ja. Så det er jo det man liksom jobbe mot da, og jeg begynte jo i Vålinga når jeg var 4 år, og hang jo i de gamle kabla på gamle Jordal Amfi, og liksom så alle gutta løfte den kongepokalen da. Ja. Er, vi har jo, Vålinga har vel vunnet 25 bøtter eller hva det er. Ja. Så det er jo det som er det store målet da. Klart det. Å ta den pokalen i finalen i slutspillet der. Er det sånn at det er det du tenker på når du våkner om morgenen og skal på trening? Er det sånn, er jo det... Ligger og murrer liksom i bakhodet. Det er jo det vi strever for hele klubben da. Når vi bygde en ny Jordal Amfi som har blitt helt fantastisk, så var det jo liksom en lang prosess der hvor vi spilte på Furuset. Alle gikk liksom bare ventet på den nye hallen da. At det blir liksom en slags sånn rebuild... og de siste årene så har vi liksom hatt gode muligheter til å vinne da, eller hatt et jævlig bra lag. Så klarte vi ikke det i fjor, tappte mot Storhamar i semifinalene, hvor det er liksom, det er 50-50 da, men Storhamar trakk det lengste strået til slutt, og så er det det vi jobber for liksom hver dag da. For det er så jævlig mye folk i Vålinga, eller hele klubben, og fansen vår... altså, den blør jo etter å få det gullet her, ikke sant? Ja. Så, Hvordan var det her? Når du fikk den første sesongen på A-laget, sier vi seg si feil nå, var det første året de spilte inn Iskrigerne? Andre året? Jeg tror kanskje det var rundt andre året. For jeg tror jeg var 16-17 år når jeg fikk
fikk første matchen min på A-laget. Og så tror jeg vi begynte å spille ned her når jeg var ikke gammel, jeg tror jeg var rundt 18 år. Ja, okay. Så det jo over 10 år siden. Ja. Og så var det jævlig gøy da, hvordan han ser tilbake på de første sesongene av Iskrigerne. Ja. Og så ser man på de siste da, så ser man at det ganske mye mer profesjonelt på de siste årene kontra de første årene da, hvor du prater om Espen og alt er lov og vi er med på alt. Og ja. Det var jo også første, jeg tror det var første gang kameraene blei med inn så nært et idrettslag da. Ja. Og så nå er det jo alt mulig rart i, eller, i Premier League, hvor du ser at alt er liksom klippt og klubben skal komme best mulig ut av absolutt alt da. Og man følger jo alle slags amerikansk fotball og basket og... Ja, 100%. Og jeg tror at litt av grunnen til det funket så bra var for at det var så rått og ekte. Det var liksom så ufiltrert. Ja, og nesten litt for ufiltrert også. Ja, men det det gjorde var jo at alle følte at man kjente alle de, altså kjente laget deres. Ja. Og kjente de, liksom, de største profilene som bjuda mest på. Ja, det var jo liksom Follestad og Glenn Jensen, ja. Jan Tore Skjær hadde jo... var jo liksom sjefen vår og arrangerte hytteturer og det vet jeg liksom ikke om hadde skjedd nå da, at du drar på hyttetur med sjefen din. Nei. Ting har liksom blitt litt mer proft på den biten der ja, da. Ja, da. Selv om det er jævlig gøy å se tilbake på nå da, vi har hatt det, fy faen, vi har hatt det så jævlig gøy altså. Ja, herregud. Men hvordan er det? Hvor lenge holder en hockeyspiller? For jeg vet at noen som spiller til over 40. Vi har jo han Patrick Torus nå da, som er en av de, om ikke den beste i ligaen. Han er jo, hva er det han er da? 42 år, eller? Nå er jo han en av de beste gjennom tiden i norsk hockey, da. Ja. Og noen legger opp når man er, ja, sier rundt 35, da. Mm. Vi har vel Martin Røymark nå, er 37. Han er jo fortsatt topptrent. Mattis Ollim er vel rundt 37-38. Han har fikset tenner nå, Martin. Ja, han har en sånn der provisorisk ja, okay. Som han tar inn når det, når han skal se bra ut også, ja, okay. Tror jeg han også liker at det er litt sånn image så. Jeg synes det er tøft. Jeg tar ut den hvis jeg kan nå. Ja, ja, det er artig. Han bare, jeg skal dra og fikse det her liksom. Så godt ønsker han var akkurat samme. Ja, ja. Det var bra, Martin, artig. Nei, men jeg skjønner så. Men faen, du må fortelle, jeg husker jo jeg var jo prøvespilt med TV 2. Det var ganske artig. Det var det god. Jeg må jo si at jeg jobbet ikke helt bort. Selv om jeg ikke... Jeg har så vidt stålt på skjøtet. Ja. Nei, jeg har sett verre. Ja. Det var jævlig gøy når du kom inn der, og at her må vi finne på noe tull. Ja, for her var det sånn, litt i deres stil, på en måte. Ja. Så det var første gang jeg møtte deg, var det ikke det? Jo, jeg tror det. Ja. Jo, du må jo... Jeg tror det. Ja. Jeg fikk ikke noe jeg kan huske. Nei, det er første gang jeg møtte deg. Ja, ja. Også... Sikkert gått på hverandre et eller annet sted. Helt sikkert. Før, ja. Jeg hadde jo sett deg før, da. Det var selvfølgelig på TV, da. Ja. Jeg kommer inn der, og... Ja, jeg skulle liksom, Martin skulle liksom følge meg og vise meg, det var liksom det som var hele opplegget. Så skulle liksom bare, hvordan er det å prøvespille for dere? Hvordan er det liksom å trene med dere? Og jeg har vært på hockeytrening for i hele mitt liv. Jeg har jo så vidt hatt på meg skjøtt, kanskje 10 ganger i mitt liv. Kommer inn der og, ja, men faen, jeg fikk utstyret. Det gikk jo bra, for ja, det kjentes helt greit, liksom. Oppart ikke god, men allikevel, det var greit. Og så skal vi gå på isen da. Det første som skjer er at jeg tryner jo som et helvete der. Og bare, hæ? Hva er det som skjer? Jeg bare helt sånn, det er så vanskelig å gå på ordentlig skjøyte. Og da var det jo en luring som hadde vært å tape av skjøyten mine. Lurer på hvem det var. Det er så deilig når du kom inn der og så bare, junior! Ja, fy faen. Kommer det inn en ny spiller midt under sesongen nå, så kan det bli litt sånn murringer, vet du. Ja, ok. Ja, nå kommer det liksom en ny superstjerne som skal frelse oss. Og, så der tenkte vi, nå må vi kjøre den biten her. Nå kommer Simon inn og tror han skal lage god TV. Da må han liksom tåle å komme inn og bli kødda med, da. Ja, ja. Så der dro vi en sånn gjennomsiktig teipet under skjøytene som du ikke ser. Ja. Og da har du jo null feste. Ja. Så jeg husker jeg sto og filmet deg, det var jo helt sånn kalvbeint Bambi. Å, helvete det var. Så kjut. Det var jo ordentlig junior, altså. Ja, og det var jo litt fint å kjenne på det også. Ja, er ikke det litt deilig det var? Ja, ja, det er jo på sin plass, så... Følte meg veldig integrert der, når jeg skjønte etterpå at jeg ble kødda med. Det var liksom... Er det noe av den kulturen her i basket, eller? Ja, altså det er jo litt den her med at rookie ja. Bærer alle baggene. Ja. Rookie samler inn ballene etterpå. Jeg tror ikke det hadde vært så lett å være rookie med Rodman og... Nei, altså det... I USA så er det jo enda mer. Jeg husker treneren min, han spilte i NBA.
Kenneth Webb heter han. Mm. Treneren min I Tromsø. Han har spilt I NBA, spilte for Brooklyn Nets, og der, jeg tror han spilte en eller to sesonger. Vi snakker jo da, altså, det jo før Jordan-tida da. Ja. 80-tallet en gang. Og da var han, da var det til alle, det var to, en eller to rookies, var det sånn, ok, jeg skal ha donuts, kaffe og morgenavisa før hver trening I lockerroomen klokka da. Og da var det bare sånn, det må du stille med, hvis ikke så får du et helvete. Ja. Så du, bare, du blir bare, ærlig, bare slaven til, ja. Jo, det blir jo liksom, til liksom er eldre på det. Jeg husker det også for sånn, når jeg kom opp på, hva faen blir det, over 10 år siden, ja. Da var det jo, begynte det liksom å bli litt bedre da, men liksom 10 år før det også, ja. Da var det jo liksom helt ekstremt da, da var det nesten sånn at, altså du, det jo en lagkamerat selv om han 10-15 år yngre enn jeg da. Mm. Da var det nesten sånn at du ble pisset på I dusjen. Og være ja, bokstavlig talt, ja. Og liksom han slaven min da. Mm. Og så har vi jo fortsatt junior greier nå da. Ja. Og så det jo kanskje, vi kanskje litt for snille blant også da, men jeg tror liksom den der ekstreme biten at hvis det kommer opp to 18-åringer da, ja. Som supertalenter, så skal ikke vi behandle dem som dritt, liksom. Nei, men, så, det greit at de kan men, gå... Det forskjell på å være bare sånn dritt, og be han sånn, gå og ta baggen min, stimme flasken min. Litt sånn her, det måte, jeg føler det sånn i førertida, at det var mer sånn en måte å bli, å integrere dem på et vis. Sånn, liksom at du bra, du her av en grunn, så ja. Det skjønner du at du bra, men liksom, det sosiale, i hierarkiet ja. På en måte, du skjønner at de liksom... De skal, det noe med det, og du skal liksom... Hvis det har vært sånn før og før, så vil du aldri helt ta slutt, ja. Helt til noen slutter med det. Så det jo så fortsatt det sånn også, at du skal liksom ikke komme opp og være varm I trøya, og kanskje ta mest plass, og du skal liksom ta pøkka, plukke pøkka etter trening, servere kaffe på bussen, og, ja, ja. Og den biten bare, der, da. Ja, og det jo sånne små ting. Det ikke sånn at du skal ikke bli behandlet med som dritt. Liksom. Nei, og så kommer det, hvis det kommer en 18-åring foran deg I lunsjkøen, da, så skal du stå der og... jeg skal ikke vente på han. Du har stått lengst bak I den køen en eller annen gang når du kommer på. Ja, ja. Så det noe med den der jargongen der, da, som fortsatt viktig. Og, som, og det jo helt ufarlige ting. Ja. Det jo som ikke... Det jo en måte å faktisk, det høres helt rart ut, for det ikke sånn typisk, det høres ikke så snilt ut kanskje, men det jo en måte å integrere på. Det jo det. Det jo det, det jo du har en sånn set of rules, og kødder litt med rookies, med juniorer og sånt. Vi hadde, det en sånn klassisk historie I Vålinga, hvor det var, jeg trenger ikke å si noen navn, men det var en som hadde fått en sånn Secret Santa-gave, ja. Og så fikk en forespørsel fra en av de eldste gutta, man hadde lyst til å bytte ut den gaven da. Da fikk en, da åpnet han opp den, da var det sånn norsk sånn der syltetøyglass, og den hadde han jo gått på ramma med, så han hadde rett og slett bare dritet opp I sånn der syltetøyglass da. What the så fuck? Da fikk han det I stedet, hadde kanskje ikke så mye valg heller da. Bare sånn, ja, den din. Hva helvete, Secret Santa? Ja, så det bare sånn, fikk nok sikkert den fordi man var junior, ikke sant? Jesus Christ. Så det sånn... Da vil jeg jo tørre på å si at da har du gått litt over grensa. Ja, altså jeg skulle likt å sette en sånn, ja nå tar jeg med meg et syltetøyglass, så går jeg inn på ramma, og så skal jeg liksom treffe, det jo ikke så stort, stor plass heller liksom. Å, for faen. Og så det var altså da en rookie som hadde fått det I Secret Santa-gave. Ja. Så, ok, men da... Jeg ikke helt 100% på det I den historien, men det I hvert fall at han fikk... Et deilig syltetøyglass med... Å, altså, det synes jeg så fett I det eneste. Men ok, så jeg tenker jo sånn, det blir jo kanskje litt I drøyeste laget. Ja, man trenger ikke å kanskje dra den ikke. Så langt. Nei. Og så det sikkert jævlig morsomt der og da, vet du. Ja, det jo sykt å høre. Skal ikke jeg sitte her og si at, fy faen, det der så kjedelig, og... Nei, det der var for drøyt, og... Nei, jeg kan si det som ikke aktiv lenger, ja. Ikke I det. Kanskje akkurat den litt drøy da, men... Er ikke det litt gøy også at vi Det bra, det jo en syk story I hvert fall. Ja. Appellerer det mest til gutta den da, men det går fint. Ja, den. Ja, ja. Men hva jeg skulle si at... for du spiller også en del golf. Ja, på sommeren blir det... Ja, men det blir vel sikkert 3-4-5 runder I uka. Ja. Vi spiller jo ut... Sier man spiller ut kanskje april da. Siste finalene går vel I slutten på april, mm-hmm. Og så har vi 3 uker fri fra laget, og så begynner vi opp med masse sommertrening og barmark, den styrke og løping og den biten der da. Ja. Men da har man jo også litt mer fritid. Vi trener fra 9 til 12 cirka, da 9 til 1 kanskje. Da har du alltid tid til å legge inn en runde etter det da.
Ja. Så i mai, juni, juli så blir det jo sikkert fire, ja, i hvert fall fire runder i uka da. Ja. Og det er jo så jævlig digg å bare gå ut på der og koble av med tre av gutta liksom. Ja. Spiller du nå eller? Ja, jeg har begynt å spille nå. Ja. Det er jo... jeg føler at jeg til å ikke ha spilt før, så jeg ganske god. Det er det alle sier det. Sier alle. Nei, jeg har mye å lære, åpenbart, men jeg synes det er jævlig artig. Ja, det er jævlig gøy. Jeg har også mye å lære, ass. Ja. Jeg begynte å spille, det var jo under den koronaperioden, da var vi jo sikkert 10-12 mann som begynte å spille. Ja. Og jo mer man spiller, jo bedre blir man liksom, men man, det er jo så jævlig vanskelig og frustrerende. 100%. Og det er jo noen av gutta som har litt sinneproblemer fra før, og så de ryker noen køller og... Det ikke noen bilnøkler og noen bagger og... Det er jo sånn overtenning, ikke sant? Ja, ja, ja. Så sitter du hjemme på søndagen, så skal du se på Hovland og... Ja, men det så lett ut. Ja. Så kommer du ut på mandag, ja, men der prøver jeg det. Og så er du liksom ikke i nærheten. Ja, og det er jo det som er. Greia er vel at... jeg synes det er så syk sport, for at når du først... Du prøver å feile, prøver, feile, prøver, feile. Og så først treff etter 10 forsøk da. Og treffer jævlig bra. Ja, og så bare, ja, det her var... Men ja, da glemmer du. Da glemmer du i de her 10 følelsene du har bommet. Ja. Tenk over det. Så, ja, det her går jo ikke bare fint. Det var jo ingen problem. Det her er easy. Ja, og det er jo det de beste gutta sier. Og sånn som Hovland da, når du er på topp, så føler jeg at nå er det ingen som kan slå meg. Ja. Og alt sitter. Og de trener sikkert 10 timer om dagen. Ikke sant? Og så er de litt... har de ikke helt dagen da. Ja. Og da har også dem sikkert typ noe av den kanskje ikke helt den samme følelsen som oss da, men at det faen er det ingenting som sitter. Der bommer dem sikkert bare med en millimeter da. Mm. Men da treffer jo ikke vi ballen, ikke sant? Men, så det er så jævlig sånn ferskvare, ass. Exactly. Sånn som når du i basket da, hvis du skyter og du treffer første skudd, ok, ja, føles bra. Ja. Neste og treff den, og treff du tre på rad, så kan du banne på at fjerde går inn. Ja. Femte går inn. Og så bommer vi kanskje igjen, men så vet du at jeg har truffet 5 skuddene, så neste igjen. Altså, det der med at det sies at there's nothing called a hot hand. Mm. Men det tror jeg bare er piss. Hvis du treffer, sånn som i basket, du skyter, så gjør det noe med at du skjønte hva... Det bare sitter i hodet, bare. Ja. For du har tatt såpass mange 1000 skudd i løpet av livet ditt, at du vet hva som skal til. Det er bare selvtillit jeg går på. Bare flyter. Ja, det flyter, ikke sant? Ja. Sånn som i golf, også, hvis du har... Du har en bra runde, så jeg kan love deg at du har mest sikkert en bra neste runde også. Ja. Sånn, det er stor odds for deg. Men samtidig motsatt også, hvis du først bommer, det er det vanskelig å komme seg ut av det der. Det er der de gode skyldes ser ut til deg med. Og så er det noe sånn, når vi kommer litt på golfbanen også da, så, altså vi er jo seriøse, men vi er der liksom for å ha det gøy og koble og sånn da. Og så er vi jo så svake mentalt også, da går det dårlig 2-3 høl, så er det bare sånn, nå er hele denne jævla runden ødelagt, nå gidder jeg faen ikke å... Alt er liksom, verden raser da, og folk snakker ikke sammen, og fly køller, og... Jo, fy faen, det går, det fyrer for faen. Ja. Har du spilt noen turneringer og sånt? Ja, vi spiller jo litt sånne turneringer med, altså med noen sponsorer og sånn, og så spilte vi jo den, en jævlig kul turnering i sommer med han, Kevin Wright, for... organdonasjon. Mm-hmm. Og det er jo han bestkammeraten til Hovland da. Så da var jo han med også. Det var jo jævlig kult å se han slå liksom. Det er jo helt sjukt. Da var vi oppe på Mikkelager. Det var jo, jeg tror det var 3-4-5 tusen der. Ja. Og hadde jo ganske bra puls da. Slår ut på første hølet der, og så står det, da står det liksom som du halvveis ser litt på TV da. Ja. Står masse folk rundt. Og så er det litt sånn guffent den der, det skal være liksom helt stille. Mm-hmm. Når jeg liksom går og legger ballen, og så skal jeg ta en prøvesing, og så skal jeg liksom fokusere, da blir det liksom helt stille. Da vil jeg nesten mer høre at folk står og prater, ikke sant? For det er når du ser rundt det, så står det jævlig snart. Ja, nå står det 50 pers og ser på deg da. Wow. Ikke at det er så sykt mye, men det gjør noe mer av det. Når du vanligvis, dere er 4 stykker på banen og spiller, så vanligvis, og så er det plutselig nå du har 50 som står rundt og ser på at du skal ha pøtte, eller sånn, enda du skal chippe ut av sanden for eksempel. Ja, ja. Og det er bare sånn når du står på driving range, så kommer det 2 stykker forbi, så er det sånn, faen om jeg treffer den ballen her, altså. Ja, ja, ja. det er sånn. Så jeg vet ikke hvor mange som sto der, men det var 200 stykker eller et eller annet da. Ja. Og så traff jeg den klokkereint midt i fairway, og det var sånn,
Nå sitter det 100%. Og det er sånn, og det, ja, det som er kult, at da er det alt, alle de bommene og svingene som ikke treffer barn, det er det på en måte glemt, for du fikk en som bare var jævlig nøys, og så ser du bare, ja, så er ikke så bra. Ja, så nei, det var jævlig kul, den turneringen der, altså. Ja. Og da spilte man også på lag, da. Det er jo litt kulere, det også, synes jeg. I stedet for at man skal gå rundt og bare spille liksom, ja, okay, hvordan, på egen score, for det er man jo ikke i nærheten, ikke sant? Ja, det kan jeg se for meg egentlig litt artig. For, altså, i hvert fall for min del, jeg er mye bedre, altså, jeg er nok mer glad i lagsport. Ja. Og golf er jo en individuell idrett, men du kan jo som sagt spille på lag når du ser noe av det her, når jeg spiller Europa mot USA, for eksempel. Så var det jo... Det er jo kanskje en av de kuleste... Altså, Ryder Cup, ja. I året, på en måte. Det er jo, det tror jeg de synes er jævlig kult selv, da. Ja, det er noe, det er liksom litt det her med å bonde som et lag også. Og så har vi jo, så er det noen sånne, det er den der gode gamle hockeygolfen da, i Fredrikstad. Jeg har faktisk aldri vært med på det, men det er jo også sånn fullt kjør da. Ok. Folk, en som ble tatt, det er jo mange, mange år siden da, en god gammel ringere ble tatt til å kjøre golfbil på vei til nattklubben og... det er liksom, ta helt tak i dem. Dra fra klubbhuset, så nå bare drar jeg en rett ut på veien her, og så fortsetter jeg videre ned til nattklubben. Det er rått. Kjører vi på. Nei, så vi må få til noe sånn gutta... Litt sånn gutta-turneringer med noe litt kos på siden. Ja, det er alltid gøy, vet du. Det får vi til, det er artig. Så jeg har, jeg har jo, jeg vet ikke om jeg tør å si det, ja, jeg kan si det. Jeg har jo bare spilt nå, bare sånn uten å ha noe green card. Ja, ja, ja. Jeg har jo kjent noen som har, jeg skal ikke si hvor, men jeg kjenner noen som driver en bane. Ja. Og så var jeg liksom, jeg testet den, så jeg kjøpt meg, brukt golfset, dro på å teste litt, og bare spilt 3-4 ganger, liksom. Jeg har vært også, når jeg var i USA en del, stod vi på, bare på sånn toppgolf, og stod og bare blæst av ut, liksom. Hvor er det du har spilt det nå? Nei, jeg kan ikke si det, men det er i Oslo-området. Jeg vil ikke si det, hvertfall ikke. Liksom, jeg vet at det er liksom fyrfyr. Men det er jo sånn... Men jeg skal ta green card nå, det er planen ute i våren, jeg har bestilt. Så, og det er fordi at jeg kommer til å spille mye, jeg synes det var jævlig artig. Jeg ville bare teste det, for jeg vet, jeg bare følte at det var liksom, jeg vil liksom ikke investere så mye i det hvis jeg ikke likte det da. Nei, men, det er mange som, faen, man blir bitt av den basilen der, altså ganske fort. Så er det sånn der green card, hvor viktig, ja, greit, det er viktig, men... Ja, hvis du spør golffolk, så er vel det veldig viktig. Men jeg skjønner men, det, at du skal liksom behandle banen med respekt. Det lærer man seg jo. 100%. Etikette og... Ja. Det, du slår ikke hvis det står for det foran deg, liksom. Nei, men det, jeg er helt enig. Du skjønner, liksom. Du det er greit å ha det grunnleggende, liksom. Jeg tror det er bare sånn, for at det krever mye for å opprettholde en bane. Det skal liksom, du må ta de forhåndsreglene med at du, når du slår gresset ut av, når du treffer gresset, skal du gå og legge den tilbake og dytte litt på. Ja, det lærer man seg jo, liksom. Stikke den her. Men det er bare den der, ja, nå skal du sette deg en hel helg for å ta et kurs, for å gå ut på en golfbane, liksom. Ja, ja, det er det. Det er sånn, hvis du har lyst til å begynne å spille... hockey eller basket eller noe, så trenger du ikke det liksom en opplæring, en helg. Nei. Ja, der er kurven. Treffer du oppi der, så går den igjennom, og så detter den ned på... ja, det er for all del, altså. Jeg synes det kanskje er litt unødvendig, da, men den vil jo sikkert ha litt regler og etikett også. Ja, og det er egentlig, men jeg tenker sånn, det er bare sånn det er. Så golf er litt annerledes enn de andre sportene som eksisterer, føler jeg. Så tror jeg den vil en prøve å komme seg litt bort fra den der... gode og gamle, at ting skal være så stivt og piqué og altså liksom Adidas og sånn, da lager liksom mye klær med litt hoodies og prøver å ha det litt mer laid back da. Ja. Det tror jeg de også tjener litt på, at det liksom ikke bare er buksta og fine vestkanten som kan spille golf da. At du får jo tiltrekke deg ganske mye mer folk, at de kan være litt mer laid back, liksom. Ja, litt mer folkelig, egentlig. Ja. For jeg hadde en kompis som var og spilte på sånn der private country club i USA. Ja. Og da gikk han med capsen bak frem, da. Da kommer det liksom en sånn marshal og bare, ja, du må... Den capsen din skal... Det er såpass, da. Skal rett frem. Det er bare sånn. Kom igjen, da. Ja. Ikke... Faen bryr seg om det, liksom. Det er såpass, altså. Men der er det sikkert helt ekstremt, også, da. Jo da, ja. Jeg vet jo at det var en sånn her country club som var rett til siden av skolen min i USA. Ja. Og, koster jo flere millioner, ja, ikke sant? Ja, ja, det er jo sikkert svindert. Ja. Men jeg tror du kunne kjøpe deg inn hvis du hadde green card og sånt, og være med og spille der. Jeg angrer på at jeg ikke bare prøvde det jeg var der. Det er vist det veldig bra enn i Chicago. Ja, det er såpass. Ja, ja. Så, for der er jo ikke vi i nærheten i Norge. Nei, men det er klimamessig. Det er noe med det også. Ja. Altså, Mikkelager, det vi spiller, er jo dritfin bane. Ja.
Men så drar jeg liksom bare hvis du drar til Sverige da. Nå har ikke jeg spilt på så mange utlandske baner. Nei. Men det er jo liksom noe helt annet ja, det, ja. I utlandet. Ja. Og det har jo... Kultur og, ja, og liksom, klima og ikke minst budsjett også da. Ja. Det er sikkert ikke billig å drifte en golfbane heller. Nei. Bare liksom måten de skal preppe den green på da. Ja. Det er jo faen meg... Står jo nesten og klipper med kjøkkensaksa, ikke sant? Ja, det er ja. Pen skal det være. Ja. Men ok, så jeg må bare spørre sånn, du begynner å spille golf nå. Hva liksom, har du noen planer? Vet du hva du gjør når du ferdig med hockey når den dagen kommer? Man vet jo aldri når den dagen kommer. Godt spørsmål. Ja. Så, nei, men man vet at man ikke kan spille, mest sannsynlig så spiller man ikke til man er liksom 40 år da. Mm. Og så er jeg 29 år nå da, så har jeg fortsatt liksom mange gode år igjen da, så det er ikke noe hastverk sånn sett, men det er jo greit å liksom ha noe i bagasjen da. Så jeg har ikke lagt noe liksom sånn noen store planer for hva jeg har lyst til å bli når jeg legger opp med hockeyen, men i hvert fall begynne å tenke litt i de baner og forberede seg litt da. Nå har jeg ikke studert noe, men når man skal begynne å kanskje studere noe etter hvert, eller i hvert fall gjøre seg aktuell, eller ha den relevante kompetansen, hvis man skulle søkt en eller annen jobb, da. Og så er jo fordelen til idrettsutøver også, da. Jeg tror at vi er ganske mye mer aktuelle, selv om man ikke har en bachelor eller master, som 99% har nå, liksom. Så har vi noe annet, da. At man står faktisk ganske sterkt inntil jobber også, da. Selv om man ikke har den der mastergraden som hun der Brokk og sånn kan jukse seg til uansett, ikke sant? Bork. Bork, ja. Brokk. Det er han der Kleve Brokk, da. Ja. Så, Nei, jeg skjønner hva du mener. Altså, det er noe med at man har en mentalitet ofte. Hvis du kommer på et visst nivå, da, så er det jo, har du jo kommet dit av en grunn. Ja. Du har ikke bare dottet opp i det. Du har jo liksom jobbet hardt over tid. Ja. Og evner å offre mye, og rett og slett trøkke til å gjøre de rette tingene i form av trening, i form av restitusjon og dedikasjon. Da. Ja, og ikke så. Minst at man er vant til å være på et lag da, med forventninger og press og, ikke minst. Og levere, liksom. Så er det sånn, Brandmann hadde vært jævlig fett, det er mange av gutta som har blitt det nå. Da, som, det er også litt av den samme kulturen, liksom, den garderobekulturen og... Det hadde vært liksom jævlig rått da. Ja. Og så er det vanskelig å kombinere med hockey nå. Da. Det er det som er litt sånn synd iblant at vi bruker jo jævlig mye tid på trening og kamper da. Og det er liksom vanskelig å kombinere det med, hva si hvis man skulle søkt om å bli en brandmann da, så er det jævlig vanskelig å kombinere det liksom. Ja, så da man kunne jo tatt seg liksom en deltidsjobb og så sikkert prøvde å få heltidsjobb etter det da, men det er ikke lett å liksom starte der heller da. Nei, men det er ikke noe hastverk, det der ordner seg for snille gutter, gjør det ikke det? Ja, Simon? Det bruker jeg å gjøre det. Jeg tror hvis man har trøkket litt på, har litt ambisjoner, og er veldig læringsvillig, uansett hva man har på med, så kommer du langt med det, altså. Og vise at man er keen på å være der, og har noe å tilby, som form av. Ja, det er jo noe med det. Skills, innsats, diverse kompetanse, ikke minst. Ja, så er det den der, om jeg skulle begynne å studere et eller annet da, for å ta bachelor i ditt og datt, men så er det liksom, det er jo jævlig smart det, og så er det den andre biten. Skal jeg liksom sitte 3 år og ta en bachelor, og så ta bachelor i, økonomi da. Og så er jo det jævlig smart å ta det, og så har jeg lyst til å bli brandmann da. Så er det sånn, sitte 3 år og ta en bachelor i noe som egentlig... Man kanskje ikke, altså det er aldri dumt å ha en bachelor, men, nei, men trenger man det da liksom? Der det, vil man heller gjøre seg relevant til noe man har lyst til å begynne å jobbe med da. 100%. Det er også jævlig vanskelig å vite, ikke sant? Det er jo det alle sliter med. Klart det. Hva skal jeg bli, hva skal jeg studere, hva har jeg lyst til å jobbe med? Jeg har hørt at jeg kjenner en som heter Julie McCarthy. Hun spiller på landslaget basket, spiller college, og hun slutta, la opp nå, før sesongen her. Og hun sa at denne omstillingsprosessen fra toppidrettslivet til ut i det vanlige livet, du har ikke plutselig masse, du har ikke de treningene lenger som du skal være på, du har ikke de kampene 1-2 ganger i uka, det er liksom ikke, det kjøret er ikke det lenger. Og denne tomheten man kan føle på da, den tror jeg er
den är underkommunicerad och gäller inte för så allt för många, men för det helst är det sånt. Det du mister ju något. Ja. Sånt som en vardag och ett årsjul som ser alltså där ting blir lagt upp efter om det är säsong eller inte säsong. Ja. Att det är kampar att köra då och så är det lite med off en period och så är det på han igen. Ja. Och när du gör det alltså gör du det i 10 år då så som i ditt tillfälle det är ju över 10 år. Ja. Det är klart att gå ut av en sån cyklus det är ju Det kan jo by på utfordringer. Da. Ja, det jo noe med det, og så skal du ha en vanlig jobb mandag til fredag, og så plutselig, faen, nå jeg hele helgen fri. Det sånn, ja, vi har 3-4 fridager i måneden, typ maks, liksom. Ja. Og så jobber du mandag til fredag, og så, faen, nå kan jeg sette så jævlig pris på helgen. Ja. Det jo sikkert jævlig digg. Men så går du kanskje glipp av den der, nå det jo sikkert veldig bra sosialt i mange jobber også, da, men... Mm. At du kommer til å savne det folk sier når man legger opp med hockey, at du savner den garderobekulturen, du savner å spille på laget, du savner liksom gutta da. Ja. At du, den treningen og sånn, liksom, den tror jeg ikke det det du kommer til å savne mest. Men, for jeg vet ikke om jeg slutter med basket, så det har tatt cirka 2 år nå før jeg har klart å liksom, komme inn i en sånn, en flyt som jeg både trives med og føler at det er rett på en måte. Mm. Jeg trente nesten ingenting på 2 år etter... Er det såpass, ja? Ja, jeg trente... Altså, jeg spilte ut en sesong college, ble skadet, begynte å trene litt opp igjen, og trente mye styrke, dro inn på farmen, og etter det så var jeg sånn, ok, trente 1-2 ganger i uka. Mm. Når du er vant med å trene en plass mellom 8 og... Ja, 8 og 15 da, på det meste, gang i uka. Ja. 2 økte om dagen, liksom. Og til og med 3 på det verste. Så den omstillingen der var, den synes jeg var krevende. Ja, fy faen. Dra på sats da. Så går jeg på sats, og tenker, hvorfor trener jeg nå? Ja. Du hadde et mål, og en drøm og et mål som har drevet deg hele tiden. Derfor gjør jeg det, derfor er jeg sliten nå. Derfor går jeg på trening 6 om morgenen før jobb, eller før skole, fordi at nå skal vi trykke på, nå skal jeg bli så bra jeg kan, og det her gjør bra for basketen, bla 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 bla. Ja. Og så når den ikke er der lenger, så er det sånn, den har vært en så stor driver da, at du skjønner jo at det er bra for helsa, både mentalt og fysisk, å trene mye. Det er bra for kroppen din å være, det takler stress, bla bla. Du vet jo at alle de tingene stemmer. Men det å finne motivasjon og grunn til å gjøre det. Den er vanskelig. Helt sinnssykt vanskelig. Jeg har brukt 2 år fra sluttet med basket. Og da føler du også at nå har jeg på en måte trent og gjort mitt på den biten der da. Mm-hmm. Og så finner den der motivasjonen, hva trener man for nå? Ja. Og det skal folk ha som folk er faen meg flinke til å trene som ikke egentlig trener for noen ting da 100% altså, men det sånn, du trener for de her tingene som fysisk helse du får utholdenhet og det jo liksom egentlig det viktigste også 100% altså, og det jo sånn for det mentale ikke minst og så videre men jeg må bare si det bare avslutningsvis for min del der, på det her at jeg har nå endelig knekt den koden med at jeg synes plutselig det artig å trene igjen. Og jeg har ingen mål med trening, annet enn at jeg skal bli så god form som overhovedet mulig. Ja. Så skal jeg være med å springe et sånn, løp i mai. Ja. Bare for det har jeg aldri gjort før. Har jeg jo testet det. Det er jo det er helt jævlig å springe da, egentlig. Ja. Intervallopplegg, og det jeg har gjort med basketen. Sprunget kort intervaller, fordi kampen er som intervaller. Men å pushe seg som faen. Men det er jo for å spille basket, ikke noe annet. Så nå skal jeg være med på sånn. Så jeg begynte å springe på mølla, kjøre 4x4 og kjøre lenger. Ja, det er jo jævlig ja, så jeg føler at spennende. Jeg føler at jeg har liksom kommet liksom litt i det nå. Ja. Men, for det jo sånn, når jeg liksom trener hockey, ja. Så trener vi jo, altså vi trener styrke og alt sånn, og så trener vi hockey for å bli gode i hockey. Ja. Og der tenker ikke jeg på sånn, altså selvfølgelig så jo, som du sier det, helsemessig for kroppen, det jo liksom det viktigste egentlig. Altså det derfor man... burde trene eller må trene da. Mm-hmm. Men det tenker man liksom ikke så mye når man spiller hockey. Nei. Jeg tenker ikke så faen nå skal jeg gå på trening fordi det er jævlig bra for meg det man har lyst til å bli god i hockey og vinne liksom. Mm. Men hvis man kan tenke det det blir jo mer det man må tenke hvis man ikke har liksom de målene der da. Hvis man sier jeg legger opp med hockey så kan ikke jeg bare ligge på sofaen da må man liksom holde det noe med huet også, da holder huet i sjakk og kroppen, liksom. 100%. Og det er ting jeg var ikke så bevisst på når jeg sluttet. Mm. Og det jo sånn... Litt sånn, litt skummelt også, for at det kan gå... Det har gått helt fint, det har vært krise. Ja. Jeg har jo trent, og... Man har jo det er trent. Flere det har gått verre med som har lagt opp. 100%. Men det egentlig bare, kanskje mentale biten jeg refererer til, egentlig, da. Det bare at man fant liksom ikke meningen med treningen, for hvorfor er jeg her? Ja. Hva er vitsen med det her? Så liksom, går rundt bare...
det, på det verste så var det sånn, jeg her nå og løfter noen stenger opp og i været, hva i helvete holder på med det? Ja. Og bare syntes det var helt jævlig, grev meg selv ned i et dyp, og så, liksom i, ned i grop. Men når man først kommer så ut av det, og skjønner, begynner å tenke, ah faen, jeg kjenner liksom at kroppen min fungerer mye bedre. Ja. Jeg begynte å føle meg rar. Hva er det som skjer? Jeg hadde ikke så bra med meg selv, og sånne her ting. For eksempel for et år siden, jeg synes det var sånn, jeg har fått meg bra jobb, jeg hadde trivdes på jobb, det var nice liksom, men, og har jo venner, har jo alle tingene, men bare meg selv og kroppen min føltes ikke ut som Simon. Nei, ikke sant. Fordi at du er vant med å tyne deg selv på trening, du er vant med å ha et høyt aktivitetsnivå. Ja. Og jeg tenkte godt at det, er det det som er grunnen til at jeg ikke føler meg sånn som jeg egentlig burde føle meg? Mm. Men så skjønner jeg jo at, herregud, nå når jeg har begynt å trene mye igjen, så har jeg det så mye bedre. Ja, ikke sant. Så, og ta bastu, ta kuldebad, ja. Trene, ha det artig på trening, pushe, kjenne at man blir ordentlig sliten, få mye mer energi, blir mye, altså du bare, ja. Ja. Og det var så, jeg er så glad for at jeg har bare skjønt at det må jeg gjøre for å holde meg i sjakk, og det er bare så digg. Nei, når man kommer litt inn i den stimen her også, da. Ja. For jeg tror liksom ikke at man alltid trener fordi man er så jævlig motivert. Det er mer at det går liksom på rutiner, og man vet at det her må man liksom bare gjennomføre, da. Og da føler du det er liksom jævlig bra for deg. Du føler deg mye bedre. 100%, og handlinger fører til motivasjon. Ja. Du kan ikke bare, nå er jeg motivert. Du må gå og gjøre noe, og så bli motivert igjen av at du faktisk gjorde det. Ja, det er ikke sånn at du står opp her, da. Fy faen, nå elsker jeg, nå skal jeg ned på sats og bare gønne på. Ikke sant? Den har du, kanskje har den en gang iblant, da. Ja. Men våkner du og er trøtt, så må du liksom bare gjennomføre, da. Det går jo litt på rutiner også, da. 100%, 100%. Og så bygger det karakter, liksom. 100%, så, akkurat det som er. Så er det folk som skal sånn, jeg ser på en eller annen quote. Ja. Det er sånn dummeste jeg ser da. Ja. Nå går jeg på TikTok, så ser jeg på en eller annen quote da. Jeg bare gjør det her, og the day is gonna be great, og det er sånn, det er bra hvis folk blir motivert av det, men... Nei, men jeg føler at det er bra hvis du blir motivert av det, og går og gjør noe med det. Ja. Nå er det ikke bare å sitte og scrolle på TikTok og få en quote på quote, quote. Nå skal jeg gjøre det, nå skal jeg. Men det er bra at du skal, men det å skalle noe, nå skal jeg gjøre det, betyr jo ingenting hvis du faktisk går og gjør det. Nei, top. Så hvis en quoten får deg til å, ok, nå swipe bort ut av appen og går ned på satsen. Da er det jævlig bra. Går og skriver den boka di, eller går og gjør noe. Du vet, men... Men nå er det vi som er sånn, nå høres vi ut som sånne motivatorer her. Du får kjøre på det. Jeg er ikke alltid motivert, må bare gjøre det. Det er noe, du kunne vært motivasjonsspeaker her. Ja, ja. Kutten, vi må klippe til den her nå, så legge på litt musikk, og kanskje du løper i bar, så handler ikke om motivasjon, handler bare om å gjennomføre. Ja, gjennomføringskraft. Nei, men du, jeg har jo en ting. Jeg ba deg å ta med et bilde. Det har jo den spalta mi. Ja. Ta med et bilde som forteller noe. Skal jeg... Ja, ta det. Det er jo... Jeg tenkte om jeg skulle ta liksom noe jævlig drøyt. Ja. Dette skal vises, altså. Ja, det er nettopp det. Ja. Så jeg har tatt noe som betyr jævlig mye for meg, da. Ja. Som jeg pratet om nå, at man er begynt å spille vårdinga når man var 4 år. Ja. Og jeg husker når man alltid gått mye på fotballkamper også. Og vi møtte alltid opp tidlig på Ullevål når man var rundt, ja det er jo over 10 år siden, 10-15 år siden. Møtte alltid opp tidlig på Ullevål. Og grunnen til det var for å se, jeg vet ikke om du har fått med deg, de som løper til en sånn hymne 10 minutter før kampstart med det Vålinga-flagget. Ja. Litt sånne store, feite klansmenn med rødliggesprekk, ja. Og beiner over deg med det flagget. Ja, jeg har sett det. Så fikk jeg en forespørsel for et par år siden på Intility, Vålinga Lillestrøm. Ja. 17.000, så er det en kar som sender meg en melding. Har du lyst til å løpe med flagget? Ja. Og da løper man det ut på. Altså, det var... Alle liksom fester vi har hatt da med gutta opp igjennom, ja. Så har det alltid blitt at vi tar et Vålinga-flagg, spiller av den låta, og så bare løper vi rundt, og det er liksom dritgod stemning da. Ja. Så tok jeg med... Ja, så skal vi se her. Skal du se på det? Ja, se der da. Der springer han med flagget. Det er video der, og hvis du bare blar ut av det. 17.000, og så... Opp mot Lillestrøm-fansen, full piping, og så kommer mot Østblokka, som er 4.000 fra klanen. Og det der liksom rushet man fikk da, det var faen meg så jævlig gøy. Det var liksom, selv om det der var bare en funny greie da, så var det liksom sånn her, faen det er liksom barndomsdrømmen min som går i oppfyllelse. Ja, så stort da. Så det var liksom bare...
Men det, ja, sånn hele Lillestrøm, full piping, og så til Østblokka. Ja. Sånn, faen, nå gikk drømmen min og fyllelse da. Kul. Bare fordi det hadde vært en sånn greie med alle gutta. Vi hadde løpt på fester, ja, dro tidlig på Ullevål for å liksom få med seg det der da. Ja, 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 ja. Og så husker jeg sto, man var jo liksom litt nervøs, og ja, så satt hele spillebenken til Vålinga, de som ikke skulle spille, de satt jo klare, og så sto jeg der med flagget. Så hadde de spurt meg, ville ha det lette, eller ville ha det tyngste flagget? Ja. Det var sånn, nei, når jeg først skal gjøre det, skal jeg faen meg ha det tyngste flagget, ass. Og det er jævlig tungt, vet du. Hva tror du det er? Jeg vet da, faen, jeg er i hvert fall 10 kilo, og så begynner det å blåse i tillegg, og så er det jo en sånn der jævla vannspreder ut på der også. Så der satt jo alle de gutta på fotballen, jeg, faen, nå må du ikke gå på trynet da, men du må ha en jævla bra akselerasjon, jævla bra start nå. Ja. Og jeg bare gønner ut der da. Det er så jævlig gøy. Ja. Ja, trakk, så er det sånn da at hockeylaget og fotballaget i Vålerenga har liksom møtes dere noe på dere opplegg? Kjenner dere hverandre? Henger dere? Eller er det bare sånn? Altså, vi kjenner jo godt til hverandre. Ja. Og vi har jo hatt noen sånne happenings som man egentlig savner. Vi hadde det for 2-3 år siden hvor fotball kom ned til oss og spilte hockey, og så dro vi opp til Valhall og spilte fotball. Da. Og så tok man sammenlagt ja, resultatet der. Og da var det var liksom for fansen da. Ja. Det var jævlig gøy. Ja. Og så kjenner man jo til flere på fotball, men det er ikke, altså jeg drar og ser på, de er ofte på Jordan, men det er ikke sånn at vi gjør liksom så mye greier sammen da. Man, men det er sånn at de er på Jordan og dere? Ja, det er, jeg vet, det er flere som er og ser på hockeyen og, ja, og motsatt da. Ja, nice. Og det er jo så, det synes jeg bare er kult liksom da. Kult, ja. At man... Hvordan er vel en av Norges største klubber? Jo, det må det jo, det må det jo være. Ja. Det er jo alt fra, det er jo liksom... Det er jo til og med basketlag. Ja, og det er jo, faen, det er jo korps og ski og ja, alt liksom. Ja. Så Vålerenga er klubben for alle, vet du. Ja, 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 kult. Ja, men det må være artig å liksom ha en drøm om å spille på Vålerenga fra du er så liten, og så blir du liksom en av de største... i hockeyen da, sånn profilmessig, og alle vet hvem kart du er i Vålerenga liksom. Jo, og så er det jo, det er jo liksom selvfølgelig veldig bra den biten der, at man jeg tror det er viktig at man ikke skal ta sånne, altså ta profiler som får gitt da. Og så er det ikke det at jeg liksom er den beste hockeyspilleren liksom, men jeg tror det er viktig at man tør å kanskje by litt på seg selv og ha litt av den jargongen da, at vi altså bare rett og slett by på seg selv, og ikke tar den der profilbiten for gitt, at man det også kan være med på å bygge at folk føler at de har kanskje en nære til meg, da, eller, og der, han har jo sett før, det er jo ofte at folk kanskje ikke alltid går på en hockeykamp, fordi de elsker å se selve hockeybiten, taktikk og alt, men at man har en liksom nærhet til noen, eller føler at han der er jo at folk, og det er det med flere på lag også, at vi har flere liksom profiler da, som har vært der i mange år, som er liksom kulturbærere, at folk vet hvem vi er da, det tror jeg skal liksom ikke ta den biten der for gitt heller. Nei, helt klart, og det er jo klart at når veien imellom de store stjerne på A-laget til de unge, håpefulle kidsa som spiller hockey. Når den veien ikke er så lang, så viser det at det er liksom en nærhet, og det at det er fullt mulig at du er han neste. Nettopp det. Som inspirerende for den yngre generasjonen. Ja. Da, og det er jo noe som er veldig givende også, da, at vi vet vi er liksom forbilder for veldig mange barn og unge, da, og ikke minst i barn- og ungdomsavdelingen i Vålinga, at man kan, det gir meg i hvert fall mye, da, at man kan være med og prøve å bidra der også, da. Ja. Og hjelpe dem å være et godt forbilde, liksom. Ja, 100%. Og så har man jo lyst til å vinne det gullet også, da, til slutt. Det skjønner jeg. Er jo liksom den største drømmen, da. Ja. Men jeg må jo si at veien dit, den koster vel en god del. For jeg husker jo, når jeg var og testet oppe hos dere, så var ikke, da var jo ikke du på isen. Du spilte jo ikke da, for du var ute med skade. Ja. Ta meg gjennom, hva var det som skjedde? Fortell hele den. Det var vel kamp 4 på sesongen. Alt er litt sånn overtenning de første matchene i starten på sesongen. Så kom jeg full fart. Ja, vi er vel oppe i
ja, rundt 35 kilometer i timen. Så skal jeg fullføre en takling på en Stavanger-spiller, og så vender han seg brått unna, så jeg rekker liksom ikke å reagere. Så skal jeg ta meg mot intervantet sånn, og så fortsetter kroppen ene veien, og så sitter hånda fast andre veien. Så det er liksom ganske mye kraft da. Og da får jeg albuen ut av ledd og ryker alle leddbånd på innsida og alle leddbånd på utsida. Så det var jo rett og slett bare sånn, bare hang og dingla da. Så jeg har, liksom, har et bilde hvor jeg går til boksen bare sånn. Det er liksom ikke noe, bare sånn helt gelé da. Ja. Og da husker jeg at det så jævlig vondt og litt sånn sjokk også da. Så jeg kom til boksen og sa, jeg har knekt armen, jeg må ha noe smertestillende, jeg forholdt på nesten på svima, ikke sant? Ja, ja, ja. Og så ble jeg tatt inn på det legerommet vi har i garderoben, og få to sånne morfinsprøyter med en gang, og masse liksom smertestillende, så jeg, det funker ikke, jeg har så jævlig vondt. Og så fikk jeg den albuen inn, altså i leddet igjen da, og så fikk jeg enda mer morfin og smertestillende. Og så var det bare å bli leid gjennom den korridoren på Jordal på vei ned til legevakta da. Ja. Og da husker jeg det er et TV2-kamera som står der for å intervjue spillere da. Så de hadde jo fanget opp at jeg gikk nedover der. Og da hadde jo alt det her begynt å funke også, ikke sant? Det er smertestillende. Og, så da går han ene laglengen vår og bare knipser på meg der, for jeg var jo helt liksom inn og ut da. Og bare som for å holde meg våken, og begge to liksom leie meg inn i bilen, og så ned på legevakta, så lå jeg, eller ble gipsa, og så ble jeg operert en uke etterpå, og så lå jeg faen meg en uke på sykehus også da. Og da var det sånn, det var liksom digg å bare få det unnagjort, men så var det sånn, jeg visste ikke om man skulle klare å spille igjen da. Og det er også sånn, faen det rekker å ligge og kverne litt på et sykehus i en uke da, mm-hmm. Og ikke sove, og ligge liksom med armen i fatle og gips, sover ikke godt da, nei. Og i tillegg ikke vet om du skal klare å spille igjen da. Så det var faktisk ganske heavy, og mest alvorlig skaden jeg har hatt noen gang da. Ja, det skjønner jeg. Så de sa jo sånn, ja du, vi tror eller håper at 6-12 måneder så kan, du, kan det være bedre da. Eller kan bli bra nok til å spille igjen. Og så spilte jeg jo etter 4 eller 5 måneder da, så var jeg tilbake og spilte for fullt. Så det var liksom jævlig sånn, faen, digg da. Få den der bekreftelsen på at man ikke må være liksom, man tenkte jo sånn, faen, må jeg legge opp nå liksom? Da er man jo tilbake på det vi pratet om i sted også da. Kanskje jeg skulle hatt den der masteren da. Ja, men ikke sant. Ja, jeg skjønner at det får deg til å tenke hva jeg ser for meg. Ja, ja. Naturligvis. Men er det sånn, når du da går på isen igjen for første gang, du er jo på is før, ja, det var jo, før du spiller kamp da, men hvordan er liksom den følelsen første gang når du da er, du leser opp skjøten og er klar til kamp? Hvordan er liksom, er det en viss skrekk, form for skrekk i hodet? Det er jo noe som ligger der. For en ting er jo at man vet på trening, ok, faen, det funker bra og alt sånn. Og så kommer det til kamp, så er det mye mer liksom, taklinger, mye mer liksom, nærkamper. Og det er noe med den der, du må liksom bare få testa det, og få den der bekreftelsen på at får du liksom en takling, ok, faen, det holder. Det går bra liksom, det er ikke noe vondt. Så det er jo noe som ligger der, at man, det er ikke bra at man skal liksom gå og tenke på det. Og så følte jeg meg liksom superpigg, hadde jo lang opptrening og hadde liksom fått trent meg opp jævlig bra da. Ja. Så følte meg jo liksom pigg sånn. Så tar du liksom noen sånne dueller og kanskje noen kamper for å vite, ok, faen, det holder. Ja. Hvordan er det liksom når du har trent opp igjen, er det liksom, så skulle du tenke at nå må du gå etter albuen til Karterud her, motstander. Ja, jo. Det er litt sånn, kjenner du at... Jeg vet ikke om folk liksom tenker sånn, jeg føler kanskje det kan være litt lett å si, og men når han har vondt i kneet, da tar vi kneet hans. Det er liksom aldri noe sånn, kanskje vi prater om. Det er vel mer at, ja, faen, nå må man, vi må ta han, toppspilleren til Storhamar, fordi han må vi få ut av matchen. Det er mer den, det er ikke sånn, ja, nå tar vi, tar vi håndledet hans, liksom. Nei, jeg skjønner det. Nei, men jeg tenkte bare sånn, jeg var bare, så den, han, altså, for jeg forstod sånn du knakk han rett av, men det var egentlig bare,
at den gikk, den fikk han ut av ledd, alle leddbanene på øverste øyneskjede, bare ja, slettene. Ja, alt bare ryker, så det er jo det man, altså hvis du får en sånn, så ja. Tror man jo, tenker man, ja, men da ryker alt på innsida. Ja. Men jeg må jo, jeg bare vinglet alle vei, siden alt var ryket da. Ja. Så det var inn med fem skruer og bare... Har du inn... fortsatt skruer? Ja. Ja, så bare inn og triks og mikse litt, og så fikk jeg litt bort den her slicen på golfen også, så ja. Nå sitter det så jævlig. Ja, det var bra da. Det var godt for noe da. Ja, ja, ja. Så nå, jeg sa legg inn tre på innersjø, og så to på oversjø, der får vi bort litt slice. Ja, ikke dumt. Ja, bra. Nei, herregud, jeg bare tenker sånn, jeg får jo sånn skrekk da når folk får ting ut av ledd, og knær som ryker, og jeg bare helt så der. Ja, det er jo guffet å se på. I hvert fall når du ser liksom ting stå andre, helt andre veien, og ser folk knekke bein, og... Ja, nei, det... Så jeg var liksom, jeg skjønte liksom ikke så mye når jeg bare liksom prøvde å teste den, da. Ja. Og så bare hang og dingle der, liksom. Ja. Nei, eller... Hvordan er ikke Jon Åse, ikke den heter han? Jo, fyser av dere. Ja, ja. Artikar. Han er jo, var jo fullt i gang, da. Ja, hvordan er han i en sånn rehab-situasjon? Der er noe, Jon er jo jævlig, der er noe ekstremt god, da. Ja. Og hvis ikke minst på å liksom se kanskje det der menneske, eller se den sosiale biten også, og liksom være gjennom en opptrening på 4-5 måneder, da kan du ikke bare stå der og stoppe klokka og pushe, liksom. Så i starten jeg ikke kunne gjøre noen ting, så sto vi liksom, ja, men da trener vi litt, og så tar vi kvarter bordtennis, da. At han er jævlig liksom god på den der motivasjonen, og vite liksom, ok, nå skal vi trene hardt, men det må også være litt feeling på ting, da. Ja. Så der er han jo i verdensklasse, liksom, og når det kommer til den der leken, og så trener vi hardt og seriøst, men hvis jeg skulle trent knallhardt fra dag 1 jeg kommet fra sykehuset og ble satt på et treningsprogram, så hadde jeg vært drittlei etter 2 uker, ikke sant? Ja. Hvertfall når ting allerede er kjedelig. Ja, klart. Så der er Jon i verdensklasse. Så er han jo, jeg vet ikke hvor gammel han er da, over 50 år, og han er jo 12 år i huet, ikke sant? Ja. Vi var jo nede på huset hans på Lanzarote, og du får jo ikke ligge stille et sekund, ikke sant? Da er det minitennis, og så er det paddel, og så er det volleyball, og skal vi spille én volleyballmatch, da er det best av 7 plutselig. Så han er jo... Nei, jeg vet ikke om det er noen bokstaver som skal holdes i sjakk der, men han er jo... Det er jævlig gøy da, at han er så glad i å leke, liksom. Og huset hans bort på her, og hva er det? Og hockeyhage i hagen, og så er det på sommeren er det basket og minitennis. Og alt er liksom lagt opp til unga hans, da. Ja, og det er jævlig, kul kar. Ja, ja, helt overlegen. Kanskje sitte og prøve å få han som gjest der en gang? Det, han er, mye, han er, mye, han er historieforteller også. Ja, det er, han er det. Mye... Kult, for han møtte jeg jo på T-banen her for halvt år siden. Ja, ja. Faen, du skal ikke være på flere treninger, da. Jeg må komme og prøve å spille igjen, da. Vet du, faen, egentlig. Men det var artig, det var vi hadde fysisk trening først, liksom. Ja. Jeg synes jeg var jævlig bra. Ja. Det var egentlig, det var det jeg fikk mest, da. Faen, kul måte å trene på. Det var bare, det var in-season, helt moderat trening. Ja. Men jeg synes det var... Og det er også den biten der, sånn, det er jævlig vanskelig å trene knallhard styrke under sesongen, da, når du har 2-3 kamper i uka, og så det er mer der det bare å prøve å holde ting ved like, da. Ja. Så Jon er, han er helt sjef. Ja, Jon er helt rå. Artig. Nei, han noterer meg det, altså. Han er jo artig kar. Han er jo, han er jo Olympiatoppen, ikke det? Jo, han var der oppe, har vel vært der i mange, mange år. Ja. Så han er jo opprinnelig massør, da, og fys-trener. Ja. Og så var han vel fys-treneren til... hva heter han, faren til Kasper Rud, er det Christian Rud, eller? Ja. Som har også vært en av Norges beste tennisspillere, da. Mm-hmm. Så jeg tror dem var liksom et team, da. Han har reist rundt med den familien der, da. Ja. Og så har han jo trent liksom alle de største. Han trener jo Sukka på sommeren, når han er hjemme på sommeren. Ja. Og liksom trent mange av de beste hockeyspillerne i Norge, da. Ja. Så han sitter på liksom masse kunnskap og... mye liksom historier, og det er kanskje en av de store grunnene til at Jon, folk digger Jon også, da. Ja. For en ting er å liksom ha en sånn
Steinar, hvis du skulle hatt en diktator som fystrener hver dag, nå har Jon vært der i mange år, så må det være godt likt i gruppa også. Ja. Det er kanskje det viktigste. Ja. Men når du sier off-season, og snakker litt om sukker og det her, altså, hvordan, hvordan trener dere om sommeren kontra på vinteren? For at, liksom, isen legges jo, det er ikke is om sommeren. Nei. Overalt. Eller er det noen plasser det er is? Det er kanskje det. Er vel ett... en halv i Oslo er det vel. Ja. Legger dere, men legger dere da bort, er det sånn at dere bare, nei, nå er det off-season, så da er det ikke noe å skjøte på. Ja, og det er liksom den der, om det er bra eller dårlig, ja. Jeg tror kanskje det ikke er helt bra da. Nå hadde vi jo isen på Jordal i sommer, og så orker man ikke, man gidder ikke, og kanskje vil ikke heller, å være der på is fire ganger i uka. Det tror jeg ikke er bra. Nei. Men vi gikk jo... kanskje en gang i uka under de tre månedene på sommeren da. Ja. En til to ganger i uka, er det noe som går? Det tror jeg er bra for å holde ting litt ved like. Ja. Og det er også sånn jævlig rart i hockeyen da, at ja, nå spiller vi hockey, for de fleste så er det vi spiller hockey i 8 måneder, og så tar vi ikke på skøytene på 4 måneder. Ja, ikke sant? Det er jo ingen som gjør det egentlig i andre... Nei. Det er ikke sånn at Hovland spiller golf i 8 måneder, nei. Og sånn, nei, nå trener jeg bare styrke og løper i 4 måneder. Det er jævlig rart det der, sånn i USA og Kanada, så tror jeg det er mye mer at de har liksom ferdighetstrening 1-2 ganger i uka på sommeren da. Ja. Så vi, det hadde vi i hvert fall i fjor da. Men hva det kommer av? Er det sånn økonomisk? Ja, det er jo det at det ikke har vært, at vi ikke har ishaller tilgjengelig på sommeren. At det er, om det er for dyrt eller hva der, så er det, det er ikke is. Isen ligger ikke der på sommeren. Nei. Så den tas i mai eller hva det er, og så legges den til 1. august da. Jeg skjønner. Og ikke minst liksom for barn og unge også da, som kanskje trenger det enda mer da. Mm. Nå spiller jo sikkert masse folk fotball og sånn på sommeren, men i hvert fall ha det tilbudet, om man kunne hatt en hockeyskole en uke på sommeren, akkurat som en 10. fotballskole liksom. Ja, nei, så før tiden så var det jo veldig sånn her, at du spiller fotball om sommeren, og så går du på ski om vinteren. Sånn, ja. Back in the... Og det er det sikkert, det er det jeg har gjort, og det tror jeg er veldig bra da, å være... ha masse allsidig, det er det vel forsket på, og jo flere idretter du typ nesten har holdt på med, jo bedre atlet blir du. Og... Ja. Nei, 100%, det tror jeg nok på også. Og så at some point så velger man seg litt mer ut enn og satser litt mer på den. Ja. Men det har vært innom alt og testet mye forskjellig, det er bare bra for kids. Ja, jeg tror liksom ikke du trenger å spisse, nå skal jeg bare drive med hockey fra du er 7 år. Det tror jeg liksom ikke, nei, altså, det er kanskje mot sin hensikt. Jeg tipper de fleste går på en måte le etter, altså... Hvis du bare gjør en ting, hvis du ikke får muligheten, så klart, noen er jo veldig bare er superdriven, er kun hockey, eller kun fotball, eller kun det det går i. Mm. Og det er jo helt greit det, altså. Men, og bra for all del. Men jeg tror for de fleste, så er det noen ganske mange late bloomers som holder på med mye forskjellig, og så, når de da, så knekker de koden når de blir 20, da. Ja. For det føler jeg også veldig mange som gir seg når de er 18. Det er nettopp hvis du ikke det, ja. Hvis du ikke nesten er proff når du er russ. Ja, ja. Når du er russ, da er du kid, altså. Ja, ja, du er jo ikke ferdig utviklet. Du er 18-19 år. Man er kid. Ja. I forhold til, man føler seg ikke som kid, men du er kid. Det kuleste jeg ser det utøvere som peiser på hele videregående, og etter 2 år etter videregående, og så løsner det. Mm. Så løsner det plutselig når du er 21-22. Ja. Ja. Og så går det, og så derifra skyter fart. I stedet for at du bare, jeg er ikke best når jeg er 16-17-18. Nei, ok, jeg er kanskje helt moderat på laget mitt, eller topp 5 på fotballaget, og det er bra det, men det er som ikke blant de aller beste da. Og så gir du det. Du skal bare litt til, litt mer fysisk, litt raskere, litt bedre, så er du plutselig best, så kan du plutselig gå proff, ikke sant? Det beste eksempelet der er jo med Sukka. Ja. Han kom ikke inn på om det var Vang eller hva det var. Ikke sant? Han var 16 år, og han... Så kom han inn på Inter-G, og så var det sånn, nei, men han kommer aldri til å klare å spille på A-lag, han er for liten. Og så spilte han på A-lag til Asker, og var liksom dominerte. Er alt for liten til å ta neste steg. Er liksom desidert den beste i Norge, og så kommer han til Sverige, er han alt for liten. Og da var han jo ikke liksom gamle, vet ikke hvor gammel han var, han dro til Sverige, rundt 20-21 kanskje da. Ja. Og ble jo bare bestespilleren der også. Ja. Og nå er han liksom vært en av de beste for New York Rangers og Minnesota, liksom. Det er jo helt så det er det de sier da. Skulle han... han kom ikke inn på Vang. Fan, da kanskje jeg bare skulle gått på rødleggelinja, da. Ja. Og så er du 16 år. Og tenk, det er jo sikkert med mange andre også. Ja, men
eller jeg får ikke spille på A-laget når jeg 19 år, eller 18-19 år. Mm-hmm. Ja, men der legger jeg opp. Tenk så mye folk man mister, det er så mange som faller av, da. Så mange talenter som går i vasken, ja. fordi at de ikke står han av når du ser at, ok, så plutselig så går han, bytter han klubb, og mm. han går proff dit, og han går på college der, og du sitter igjen og er, mm. du er nesten der, men du er ikke helt der enda. Men om et år, hvis du med samme work ethic og dedikasjon, så kan du plutselig være der, og kanskje ja. Bedre også. Ja. Det er liksom bare, alle har hvert sitt liksom, tidsløp. Mm. Noen går proff når de er 16, noen går proff når de er 25. Mm. Forskjellen er bare at veldig få som klarer å gidde å holde ut seg med 25. Men ja. Det er, altså, vi har forskjellige løp. Ja. Men det er jo eksempler på, altså, jeg kan se for meg sånn som for eksempel med Ødegaard da. Når han drar til Real Madrid, så er det liksom sånn, han kommer dit, er et stort talent, og så går det kanskje ikke helt sånn som forventet. Mm. Han kanskje forventet litt mer spilletid, og blir hypet opp som faen, og alt det her. Og det er ganske mange som tenker, etter at han er ferdig der i Real Madrid, så nå er han var med flopp, liksom. Og så ser vi nå, går han til Arsenal, 25 år, boom! Ikke sant? Tar av. Ja. Eller 24 år, eller hva? Ja. Og nå er han liksom en av de beste i hele verden. Ikke sant? På alle er helt enige om at han er topp 10 i verden, liksom. Ja. Kontra da Haaland som blir typ en av de beste når han er 23. Mm. Poenget er at alle har forskjellige ruter, ikke sant? Ikke sant? Man hadde jo også tatt for at Real Madrid er liksom noe av det beste kan være på, så det hadde ikke gått til faens med Ødegaard uansett hvordan det hadde gått. Men du skjønner hva jeg mener med ja. At vi har forskjellige tidsløp her. Ja, og så er det den andre biten også. Det er kanskje jævlig vanskelig å si, hvis du er 18-19 år, så ser du ikke okay, nå er mange av kameratene mine kommer opp på forskjellige A-lag. Mm-hmm. Og så hvor lenge skal man liksom gidde å holde på da, hvis man knapt liksom tjener penger på ting. Okay. Kanskje man prioriterer studier eller jobber eller andre ting også da. Mm-hmm. Og i fotballen så kan du jo spille på, da kan du jo spille i andre divisjonen i Norge liksom, og nesten leve av det i noen klubber sikkert, ikke sant? Ja. At ting er jo mer tilrettelagt, kanskje lenger, på grunn av det økonomiske da. Ja. Hvis du er 22 år, og knapt tjener penger på det, så er det jo vanskelig liksom, å fortsatt kanskje ha den drive nå da, at ja. Ting ikke er lagt opp til det. Ja. Men jeg føler også samtidig at det er veldig mange som gir seg når de er 18-19. Mm. Når du har 2-3 år til, når du vet ikke, du får ikke utvinnet potensialet ditt helt enda. Ikke sant? Men jeg skjønner jo når folk gjør en annen prioritering for all del. Det er sikkert at du må bare spille ut i 40, så blir du proff til slutt. Ja. Det er ikke det jeg mener. Men det at det er mange som er så nært, så close, ja. Til å faktisk få et gjennombrudd en eller annen plass, men så gir du deg liksom. For, ja, for det er jo ja. Så mange, det er 94-kullet jeg kommer fra også, hvor det var mange liksom som var bra da, og hadde du sett liksom 10-12 år tilbake, ja. Så ok, de her kommer til å bli dritgode. Mm. Og så nå er det jo, jeg vet ikke om det er en som spiller på toppligaen i Norge, altså de ramfalta typ rundt den alderen du prater om da, ja, ja. Som var fantastisk når de var yngre. Ja. Og så er det. Det er også noen early bloomers som bare er sinnssykt god fra, ja. fra du er veldig ung til du er sånn 18-19, og gjerne kommer tidlig i puberteten, får fysisk overtak, og så videre, og så videre. Og så blir de 18-19-20, og så har de levd på den her, at de har vært så jævlig mye bedre enn de rundt seg, at de kanskje begynte å slekke litt, ja. og brukte, spesielt i fotball, de brukte den fysikken sin ekstremt bra. Og så når alle kommer og blir typ nesten like fysisk, ja. Så hva har de da? Så jevner de seg ut. Ja. Og det er ofte de som var tidlig ute som faller av. Ja. Så det er jo jævlig vanskelig at noen faller av, naturlig, og noen kanskje skulle stått i det lenger. Ja. Så det er jo, mulig å vite, da. Ja, men at man er tålmodig, det tror jeg aldri er noe dum løsning. Nei, helt klart. Så lenge man har drive der, da. Det er klart at Sukka hadde jo ikke. Og det er det vi prater om, da må du bare stå på morgenen og gjøre det. Bitt en motivasjonspodden, det her. Jeg må gi oss for å bli for mye. Men herregud, takk for at du ville ta turen. Ja, det var hyggelig. Bra prat. Ja, good talk. Ja, vi får prøve å spille litt golf da. Ja, det må vi få til. Det får vi til. Lett. Vi må ta green card først. Skal vi konkurrere? Ja, det blir bra. Det blir bra tapepremie. Ja, det må det bli.